Ja, president, det tror jeg må være veldig tydelig. Det må ikke være etterlatt noe inntrykk at regjeringen ikke ønsker en offentlig samtale om digital sikkerhet. Det har vi da på alle måter. Vi har også nå ugraderte trusselvurderinger som fremlegges av NSM og E-tjenesten og av PST, hvor dette er en viktig del. Og det å blande sammen angrep på Stortinget med en sak og et flertallsforslag knyttet til skytjeneste, det synes jeg går langt utover grensene, president. Vi er opptatt av digital sikkerhet. Det oppfatter jeg vi samarbeider godt med Stortinget om, og jeg kan forsikre at dette står svært høyt på regjeringens dagsorden.